KISS-installasjonsprosedyre. Den følgende videoen gir trinnvis opplæring for å installere AquaSign KISS-skilt. Referer til sikkerhetsmanualen før du utfører installasjonen. Vi anbefaler følgende beskyttelse som minimumskrav: vernebriller og handsker. Dette er utstyret som trengs for å installere AquaSign KISS-markører. Beskyttelsesfilmen skal være på gjennom hele installasjonen. Før det begynner, fjern tuppen fra Biohesiv 225-tuben. Kutt tuppen for å lage en åpning på minimum 4 mm og plasser tuben i skjelettpistolen. Første steg er forberedelse av overflaten. Bruk klutene som fulgte med og vask utstyret grundig. For en bra påføring, hold AquaSign-markøren i riktig posisjon og bruk en penn til å tegne rundt kantene. Maskeringsteip kan påføres med ekstra rom for påføring av biohesiv. Neste steg, riv det brune papiret varsomt av fra AquaSign-skiltet, så det klebrige laget ikke blir fjernet. Plasser AquaSign-skiltet i posisjon. Ikke prøv å flytte på den når den plassert, da dette vil svekke klebrigheten. Rull over skiltets overflate for å fjerne alle luftbobler og for å få skiltet til å sitte godt. Påfør biohesiv rundt skiltets kanter og dra over for å lage en vanntett forsegling. Påføringen av biohesiv er en kritisk del av installasjonen, da levetiden av det klebrige båndet vil bli drastisk redusert hvis dette steget utelukkes. En komplett påføring av biohesiv må smøres på alle kanter for å stemme med AquaSign sin produktgaranti. Hvis det er noen udekkede områder, så må ekstra lim bli smurt på og dratt over umiddelbart. Solis skilt er UV-stabile, derfor kan den beskyttende filmen fjernes rett etter at installasjonen er ferdig. Beskyttelsesfilmen på Altus-skilt må sikres med teip til utstyret er klart for distribusjon. Dette er for å forhindre blekning ved utsettelse av direkte sollys. Flere detaljer om beskyttelsesfilmer er tilgjengelig i vår støttevideo.